Jeg tenkte jeg skulle dele litt om min erfaring med DB System. Jeg heter Henning Romero Skallist og kom i kontakt med DB System for 15 år siden. Da var jeg på vei, eller prøvde å komme meg ut av en burnout som hadde vart i over et år, og søkte de løsningene som var, for jeg var desperat på å komme på bena igjen. Og jeg har vært vant til å være en såkalt high performer, en seriegründer som ble etter hvert veldig transaksjonsstyrt, og gikk i burnout-fella, for å kalle det sånn, uten at jeg klarte å fange opp det selv. For 15 år siden, da hadde jeg mitt første DB System-kurs, og ble super overrasket hvordan jeg kunne klare å roe ned hjernen min og begynne å strukturere alt som kom av impulser, stress, og at hjernen rett og slett spant ut av kontroll. Jeg fikk lagt inn pauseknapper, jeg fikk lukket dagen på en god måte på kvelden, jeg fikk forberedt neste dag før jeg sovnet, og jeg begynte å oppleve en veldig flyt i hverdagen. Etter det så har jeg tatt mange repeteringer, jeg har tatt med meg sønnen min, jeg har tatt med meg familie på kurs, venner på kurs, og jeg merker hver gang jeg repeterer så får jeg også en ekstra effekt og også en ekstra motivasjon. Jeg har jo fortsatt med å være en seriegründer etter burnouten, men med en helt annen balanse i livet mitt enn det jeg hadde før. Og både startet og solgt flere selskaper etter 2009. Men jeg jobber på en helt annen måte, og DB Systems er jo som en verktøykasse, men det er også som et dashboard eller administrasjon av hjernen din. Og det er også derfor jeg merker at hjernen blir fort veldig sliten når jeg er på kurs, for den blir trenet på en ny måte, og jeg klarer å ha kontroll over hjernen min da, og at den ikke får kontroll over meg. Så utad så ser det jo nesten ikke ut som jeg jobber. Folk spør meg liksom, er du aldri på jobb? Men jeg jobber på en helt annen måte. Jeg jobber mer som følger mine egne rytmer. Og jeg får jo også gjort mye mer enn det jeg gjorde før, når jeg startet tidlig på morgenen og kom hjem sent på kvelden og ikke var til stede i hele tatt de få timene jeg hadde før jeg gikk og la meg. Så du lærer deg å bruke det verktøyet da, som hjernen er, uten at hjernen dominerer deg. Du klarer å holde kontroll på den. Det jeg forteller når noen spør meg, hvis jeg skal ha ett kurs som er viktig for meg, for å mestre livet bedre, eller gjøre en bedre prestasjon på jobb eller privat, eller klare å stresse ned, hva bør jeg ta? Og da er det ett kurs du bør ta, og det er DB System. Så kan du spe på med alle de andre 100 000 kurs som finnes der ute, men det er det viktigste du kan begynne med. Og det forteller jeg til mine nærmeste, og når de tar det, så har jeg utelukkende fått veldig gode tilbakemeldinger. I forbindelse med burnouten så var jeg på en måte reaktiv. Jeg måtte løse en utfordring som holdt på å ta livet av meg. Og da søker jeg selvfølgelig de løsningene som er, i tillegg til samtalepartner og alle muligheter egentlig for å komme meg ut av det og kunne ta vare på min familie igjen. Nå i etterkant så har jo det søket etter metoder og verktøy for å mestre eget liv har jo nå blitt mer proaktiv. Og der har jeg testet det meste, også innenfor det spirituelle, men også innenfor neuroscience på et stort program i USA. Så jeg har liksom testet veldig mange verktøy, og også blitt en ganske avansert biohacker, som er veldig populært for tiden. Mens jeg er ikke så ekstrem. Jeg er mer opptatt av de naturlige prosessene og våre rytmer i livet, og hva som kan være naturlige måter å rett og slett bare kunne puste riktig og gå i naturen, er jo også noe som gjør at man får bedre helsen sin. Men uansett hvor mye jeg har prøvd, så er det på en måte noe du kan ta i tillegg hvis du har en grunnstamme.
Og det som min erfaring at det som sitter inni her, det kan hjelpe deg, men det kan også ta livet av deg. Det må du ha riktige verktøy for å klare å kontrollere. Og derfor, som jeg sa i stad, det ett kurs du skal ta, så mener jeg av hele mitt hjerte at det dette.